Klokka er 9 på kvelden. Og jeg skal reise i morgen, sånn klokka 8. Og jeg har enda ikke pakket ferdig. Så, i dag er det mandag. Det er vinterferie. Og i morgen så skal jeg og jentene på hyttetur på fjellet. Så det gleder jeg meg veldig til. Så akkurat nå sitter jeg bare her og pakker. Og det er skikkelig mye rot. Fordi jeg klarer ikke å pakke. Jeg er sånn, enten så pakker jeg alt for mye, eller alt for lite. Så jeg vil egentlig bare starte videoen her sånn, før jeg dro. Og så håper jeg at dere... Og så håper jeg at dere har lyst til å følge med videre i denne videoen. Så snakkes vi egentlig når jeg er på vei i morgen. Nå er jeg klar for alt, holdt jeg på å si. God morgen. Klokka er nå 7.37. Og jeg har egentlig bare dusjet og stått opp på ordnet og sånn. Og nå skal jeg bare gå og spise litt frokost, og så blir jeg snart hentet. Startet turen bra med å glemme mobilen. Glemme mobilen, yes. Så nå er vi tilbake. Nå har vi kjøpt... Boller. Bollerland. Bollerland. Er det virkelig verdens beste boller? Sånn. Da synes du ikke det er det da. Jo da. Ok. Hva er det du refererer til ti? Ja, jo. Ja. Hun er så varm. Den var ikke verdens beste. Men den ser jo ikke rar ut. Den er bare rar konsistent. Skål! Ja. Det er Katrine. Det er Katrine. Her er våre venner fra Fredrikstad. Hvor er det vi er? Nei, vi er i Brumunddalen. Brumunddalen? Vi har kjørt rundt i Brumunddalen sånn en time nå. Eller over en time. Og nå skal vi på Mac-eren. Oi, Gud, det var glatt. Nå er klokka 10, og vi har akkurat spist frokost. Nå skal vi bare kle på oss og ordne oss til å dra i bakken. Ja. Så, jeg vet, Adele, har du noe du vil si? Gleder oss veldig. Gleder oss veldig til å dra i bakken. Vi gleder oss. Nå driver vi bare og pakker ut i bilene. Og så er vi klare til å dra til bakken. Jeg ser helt... Jeg kommer til å... Det er så galt ut, jeg. Jeg ser helt... We've been eating, we've been doing a lot of things, and now we're boarding the plane. We're going to Copenhagen! Hvordan har dagen din vært? Nå har vi kommet hjem fra Slalom. Ordentlig da.
Hva skal jeg si? Hei, alle sammen! Hei. Så nå er klokken cirka 6. Vil du se på deg selv? Unnskyld. Vi er akkurat kommet hjem. Rate hoppet våre. Ja. Alle sammen går på hoppet til og rate hoppet våre. Nei, det er for sent når den er her ute. Men du kan vise dem og se dem. Ingen gidder å sette i gang med å lage mat. Jeg har vasket opp alt alene. Ja, det er sant. Og Adele er veldig flink. Vi er de late. Jenny, nå skal vi fortelle dere noe veldig gøy her. Jenny er søskenbarnet til Katrine. Og Jenny er søskenbarnet til Amalie. Det er Amalie. Er vi? Men Katrine og Amalie er ikke søskenbarn. Nei. Ny video. Nei, det er ikke ny video. Take two. Men så kan vi sette opp. Nå skal vi ha innkjøpt. Da kjøpte... Vi kjøpte databrusarer. Brusarer. Skal vi... Ja, det er rosa. Ja. Jeg bare tok det. Ja. Det er skummelt. Vi kom opp til vakna. Det første jeg så var det liksom. Kan vi se. Det kan bråte. Ja, hele verden vil hjelpe til mot Putin. Det er sykt. With somebody, I wanna feel the heat with somebody.